Ja, god morgen og hjertelig velkommen til dette nettvarspeie morgenmøte beinleis ur Ebenezer. Morgen får vi da synja sammen, vi får at høre dopskvartettene synja, og vi får eisne høre Øster Andreas Antal. Så lett jeg fire vi, sannsjen noen heilur tu som ødlun rævur, frelsare og middelmævur. Han nummer 195 i Nudju Songbok, og teksten kommer eisne av skutja. Så kommer Alexander at innleie vi bøn. Gjør så vel. Hette en underfotel sanger som vi synger, sangen til Grottvik og i tøyensene til Øsse Berghammer. Kvært sast du i himmelhøtlån, tog i mer og okkon øtlån, at du først av ljøsens hattån, byrste vån i salen rattån, komst at djeva okkon liv. Og så sier han, tu som liv vi hever givet djev, at av sånn og livet, så du fytler sal og sinne, erst i hoa og i minne, liv mot alt, og långstund moin. Og så, det som stendt for framman, krossens båskap er tryggve, takk, at kjøtt her er byggve, halt mer, ta det for å skuima, teska ut i sista tøyma, leien ber til paradis. Herre akkurat, vi takkar deg for det verskut av Golgata, som vi just mynt av i sannsyn av Grundtvik, Herre. At du komst av himmelhatten,
Du døye for okken ødel. Ikke for de gode, ikke for de ryke, ikke for de velbjergave, men for ødel her. For den fataka, den blinda, den sjuka, den sarta, for ødel. Og herre til her som bådskapen vi trykva og innskje bare vi gjøre. Takk at du komst til frelsa med. Og nå vi skulle velge om året og høre ur året høynen, herre, så signa til som sagt og tala verer, signa til som sunge verer, og signa landsmenn okkara, hver vi der og hver der sida, her i bynnen, rundt Ødjanar, etla, utanfor landåtanar, og let dere alt kjenne at du er nær, at du er en herre som er skauer, du ønsker følgetøynen og alle mennesker godt. Men her er vi å teka støve og trygge bådskapet tøynen som vi sunker i han. Sikk nokne sa løtna, vi gjør okken i hender tøyner i Jesu navnet. Amen. En av sangene som dobbeltkvartetten har sunnet i mange år er sen vi krossen tøyner av Jesus finner tryggandstand. Og det er sangren den fyrre som vi synsja i morgen. Vi krossen tøyner av Jesus kvildast av moin. Tann sol lukka hjarta mot eina asjån tøyn. Ei heimuren best herre to erst okn og skatter moin. Moin vann han og skammen moin heiur krossor tøyn. Vi krossen tøyn av Jesus finne tryggan stand, som klättur mikil skogar han, ei brend og torka land. Ei sillen søtt ui øyemørk, ei kvedla torron vil,
takk for dulkvartetten, for dere vekra sang om krossen. Arjen Øssor Andreasen kommer til å tale så for å synge et kor sammen. Og brøydeligur karlægje herrans. Og det kommer vi sannhets av togene at til nek som brøydes rundt om okken, akkurat nå det i samband med korona og covid-19, så nek var brøydninger for denne fram, hvordan vi skulle oppføre okken, og hvordan vi skulle gjøre etter og hatt der, og hver vi kunne være og ikke. Men karlægje herrans, han også brøydeligur, og han sier nøye nødt kvann morgen. Så vi får synge han nummer 73 i bøkene. Gjør så vel, Øster. Ja, god morgen. Godt å kunne være sammen om Guds år. Og jeg husker i morgen at sier noen år om det første samkomne som vi leser om i Apostlasøvene. Og jeg holder til og medelig spennende at huske om hvordan begynner jeg alt. Hva gjør det deg, hvordan gjør det deg, først de som hadde vært sammen med Jesus, hva hendte ta, og så videre, så videre. Jeg alltid til så nek som vi kunne lære av tog. Da vi tok om Nya Testamentet, så begynner Nya Testamentet vi tar med 4 evangeliene, som sier fra livet Jesus her, og så gjerne kommer vi til apostlasøvnene. Og da det en nødvendig personer som tror inn av paddelen, om man kan si det så. Og det hele anden. Vi har hørt om hele anden i Gamle Testamentet, og vi har hørt om han i evangelien. Men da vi kommer frem til apostlasøvnene, så hører vi så og meddeler nekk mer om hele anden. Jeg halte han vil nevnt en 4 ferner, og i det 4 heltene av apostlasøvn. Og et annet som jeg halte og meddelige avhåverst, da vi tok seg om evangeliene og apostlasøvnene, det at rettjefylkene av de som henter og meddelige loik, ganske særlig i Lukas evangelium og apostlasøvnene, at evangeliene begynner vi å fortelle oss om bad om Jesus her. Vi får noe vite om Mario, mor Jesus her og brødre hans her. Og til samme hender har vi kommet til apostlasøvnene. Jeg vet at det her høyre om Mario og brødre Jesus her. Og så gjerne, det som vi skal særlig huske opp, det at da vi tok om evangeliene, så begynner Løyv Jesus her, eller tjänast av Jesus her, vi heter at han fyrer ut i øyemersene, og han møter han støypere.
og han blir døtter, og tar han kommer opp ur vattnet, så leser vi om at en dua kommer iver han, at hele anden kommer iver han, og at han fer i kraft hele andans ut og i tjeneste søgna. Jesus ble fyllt av anda Guds og får ut av tjenan. Og til samme sutja vidt, da vi kommer til apostlasøvna, at apostlasøvna begynner vi hesson, at samkomman vil sette stål, og hva begynner vi? Jo, at ande Guds kommer i samkomna til å boja etter at ande Guds kommer i til, og ikke for en ta, det er fyllt vi kraft her i andans, vil det sett ut i seg her tjenestene at nå ut i allan heimen. Og så gjerne at det er rett og fylkjer til snakk i mest annet som man kommer inn av, hvordan det er for ut å prætika, Jesus gjør det, samkomman gjør det, hvordan det gjør underverk, Jesus gjør det, samkomman gjør det, hvordan Jesus var forfyllt, hvordan samkomman var forfyllt, og så videre. Og jeg tykker vi at det er et endamal vi at han tar rett og fylkjen i sudjadjøkken evangeliene, og han tar rett og fylkjen i sudjadjøkken apostlasøna. Og jeg tykker at endamal med den andre er hetta, at vi skulle være en som Jesus. Vi er i ombudsfolk hans herre, og skulle være som han. Et annet som jeg alltid er av vers, det er at tar vi færre fra evangelien til apostelsøvna, så er det som om at tar vi leser om liv i Jesus her, så fyrgenger det meste i Jerusalem og i Israel. Men tar vi kommet til enda av evangelien, så er det som om at Jesus sier at ja, nå færer vi fra Jerusalem og Israel, nå færer vi globalt. Og de siste versene i evangelien, i Matteus evangelium, endar vi at Jesus sier vi han, sier vi der, fære tog ut, og gjør i ødel folkeslø til lærersvenner munner. Og Markus evangelium endar vi her at fære tog ut og i atlan heimen og præt ikke evangeliet for i atlan skapningen. Så det enda evangelien. Men tar vi komma fram til apostlasøvna, så er det som om at lærersveinene har ikke finnet dette sørste som det ble lært vi. Til den sørste spørningen som lærersveinene har til Jesus, disse 4 dagene som Jesus brukte sammen ved dem etter oppreisene, her han atter visste seg 4 dem, det sørste som det spør Jesus om dette, apostlasøvna kapittel 1, og vers 6, der sier Jesus, hetta tøyen, ta i to for å endurreisa Israels rydg. Så vi sier at her stadigvæk fokuserer på det lokale om Israel. Først nå at endurreisa Israel og oppfylle alle lyftene i gamle testamentet om hva skulle hente i Jerusalem og Israel så videre. Men Jesus sier dem atter tids fortykkene videre tøyer og så videre, og han vender dem og sier, men tid skulle få kraft, ta jeg anden kommer i vetikken, og tid skulle være vittne mine, bæge i Jerusalem, og Judea, og Samaria, og lykke til endar gjerne. Hatt det 60 år Jesus. Og ta han hette jeg sagt, var han tisen opp, men han der så og skutt tog han bort for egen tarre. Og jeg husker meg det til ofte at det nødgjørsvarsler er at det spørnekappingar, så har jeg dankt hva er det sørste året som er nevnt i Bibelen, så spekulerer man hva det er. Og vi kan si, hva var det sørste som Jesus sier? Det sørste årene som Jesus sier til Jesus, som leser, de skal være vittne mine, Judea, Samaria, og lykke til enda gjerrerne. Sørste året Jesus er enda gjerrerne, og så var han tidsen opp. Og det er det som han ikke fokuserer på, han fokuserer ene på, her ut. Ofte at man nevner disse versene, så at det sværer man færre fra å si, ja, men vi skulle begynne i Jerusalem. Og hva er det i Jerusalem? Ja, det må så være her. Ja, det er her du skal begynne. Men du ikke synes at Bibelen fokuserer snakk på alt det. Bibelen tåser om de skal være vittnemøyene bæge i Jerusalem og til enda gjøre. Men det som
evangeliet og apostelen fokuserer på at det endar gjerrerne. Så let jeg kan ikke glemme de sørste bøyene som Jesus gav oss av han får. Og Aren Jesus kom til å ut i syna tjeneste, så hørte hun om dette at han var filter av anda Guds. Det stender om han i Lukas 4, 1, at han kom etter fra Jordan, han har haft et opplevelse sammen med hans døybere, at Herren Jesus var fotler av hele andan, og han var av andan letter ut i øyemørsene, så vi er. Og i apostelsøvnen om samkomna at de finner kraft, apostelsøvnen 1:8 som vi låser, at de finner kraft fra anda Guds, og så gjerne var det vittne. Og jeg husker om at det tar Jesus har bruk for Jesus, og tar den første samkomman har bruk for Jesus. Hvordan man da så være vi her og vi mer, men vi eisen har bruk for disse kraftene som i anda Guds og er være leit av hånden. Et annet som får vite om her at Jesus sier vi til begge enden i evangelien og i apostelsøvnen at tid skulle være i Jerusalem og tid skulle boja. De skulle boja til om några få av det til for å oppleve hese av kraft, de skulle være uilaten kraft Guds av hatten. Og vi kjenner alt til å boja i hesen døven. Vi har opplevd, som langt sagt, i korona, vi sitter og boja til dette i steg så er. Men dette som de var mynt om her at dette aktiv boja. Dette ikke her vi sitter og boja ved beinen oppi av bornen. Nei, dette at de skulle boja, de skulle gjøre seg klar til nækka. Her for nækka at hente om nækka få av det Gjør det klar, det som om at man skal gjøre seg klar til en eksamen, eller at man skal gjøre seg klar til at være vi i en kapprenning. Og vi sier hvordan de sammen og i bøn, og de var drien sammen. Det som drev de sammen kjennskapet herre til Herren Jesus og Årgods. Og de bøyer etter, og de bøyer i vantan etter at Gud for å gjøre noe. Og det alltid utrolig godt til åkken eisene, at færre til åkken løyve, og alltid har ene vendt opp mot himmelen, mot gode, å bøye etter, eller etter å vanta at Gud for å gjøre noe. At vi til å gjøre noe klar. Jeg nevnte en om en som bøyer etter at Herren skulle komme att, så for han vakna i morgen, så kørte han gardiner fra, og han sier, ja, kanskje i det for Herren å komme. Og tar han kørte gardiner etter, så sier han, ja, kanskje i natt for Herren å komme. Han levde jo i sånne vantene og spente på at Gud for å komme, han for å gjøre noe. Og Bibelen ender i sånne vis nere årene. Det neste verset i Bibelen sier det her at ja, jeg kommer kjøtt. Amen. Kom, Herre Jesus. Dette at livet og is ned. Kom. At livet i vantan at Gud for å komme. De sammen og i bøn les om at de da der av fjallen der kom hjemme til Jerusalem og 120 folk sauna i en rom her i Erva. Og han begynner som jeg sier at han nevner at i som rom i Erva her lærersveinene samlet og vi får vite at her er noen kvinner. Og så får vi vite at Maria, mor Jesus sammen med ham, og bror Jesus
sammen vi om her. Og jeg halte til avverst, jeg snabber også om at i evangelien ta familia Jesus er nekve motron, og brødrene trykker vi ikke av han og så videre, men ta å komme fram til evangeliene, ta mor Jesus er samlet sammen med dem bøn, og brødrene til Jesus sammen med dem. Og her 120 folk, og også til familien til Jesus, det kanskje være 25% at han første 120 som samlet sammen her. Familien til Jesus, det er størst, jeg synes ikke hvordan det er brøttest. Og så igjen leser jeg om at så hendte det, dette som det jeg var boi etter. Og det sender her at knapplega kom ljå av himmelen, som de overfor stormer brester av, og det fyllte alt huset som de så tog i. At Gud, han manifesterer seg vid, akkurat som her kommer, en vinter, en øtnar vev, og elder, en så tunker, seta seg av et kvart av heimen, de blir tala i fremmande om tungomalen og så videre. Og versk og Gud manifesterer seg her, vi elde og vi vind. Og det er sånn at eisene i noen årgods, at det er ikke første fer at Gud manifesterer seg på henta matan, ta i Moses for ut i øyemørsene, og han sa i en brennande tørnarunnen, at Gud taler til han ut ur elden. Da Elias var oppe av Karmels fjallet, og Baals profetene, alle her visste av Baal, og Baal og Elias, han var ensam alle her, rundt om altaret, og han kallar av Gud, om at Gud skal vise hva han at Gud sverar vi eld, og han brenner dette offre opp som Elias har lagt av altaret. Og eisen at Gud manifesterer seg vi vinte. Jeg husker om Esekiel, ta lesa om at Esekiel for vi leiter ut i en del som ligger, han ser en sjån, en del full av deg om beinon, som avmyntar Israels rujtje, som var forfattle, som var tidsi som fengar til Babylons, og Gud avmyntar Israels rujtje som en del full av, ikke bare deg om beinon, men av torron deg om beinon. Og spurningen til, som Gud setter i Esekiel, dette, man ante Guds megna å få liv i hese deg bein. Man ante Guds megna til. Og Esekiel, han emigransverer, Gud, to eit. Og så gjør det til at Gud blæser andasøyn i den delen, og det blir breka, og vi leser om hvordan kjøtt kommer av seg bein, og det reises opp en veldig herrer. Hvordan Gud var mentor at endreise Israel og få liv at det er seg deg bein. Og så enda det i det, at andre Guds megnarne, vi kunne ikke huske om okken som en del fotler av deg i beinen, men Gud megnar å få liv i mitt liv i okken, ja, det kraft i andre Guds. Og han megnar nek, han var han som fylte Herren Jesus i kraft da han får ut, og han fylte det første samkomna, og han kan eisen gjøre et versk i livene kjøtt her og kjøtt her. Og da i andre Guds kommer iver samkomna Guds av kvitsånda, så alltid det eisen avversk Guds hva det for et undervers som fyrir framta, dette som Joel prater om flere 100 år fram undan, det at folkene samkomna det for ut, og de taler i fremmande om tungomalen. Og trykk vi eisen at det et endamal vi hæsen. Hvor valgte Gud, han kunne gjøre sånn ekve imist underversk, hvor valgte han akkurat hatta? Jeg vil lese om disse høgtøyene at her var jøder kommer fra Øtland, Hemsens London, her var spjatter ut om alle mulige stedene, og der kom rundt om fra heimen til Israel, til Jerusalem, til tempelet, til disse høgtøyene, og tar høyre fremman tungemal fra Øtlandheimen, høyre sutt mal, og tar undras. Hvordan spør det til at
Galileer du att tala mot mål, tala om storverk Guds av mål munnen. Jo, det viser at Gud huksar om endar gjerrarna. Han huksar om alt til malen her ute. Gud dot ikke bare hebraisk, nei, Gud dot alt malen her ute. Og han teker et underversk, viser det her. Og disse jødene som kommer alle stedene fra, vil ha førefri at tega mot bådskapen og tega det utdatter til øtles imse landene, øtles imse tungumalen. Han peker det på noe. Jeg har jo ahua og i øtlen her som tungumalen, øtlen her som landene, helt der ute, vi endar gjerrene. Det er min ahua til det som er brennefyr. Og til avverst her er at folkene til høyre enn av vinden, til suttje elden, og vi leser til at folk streimar til. Vi halder til er fantastisk. Det er en sankomma, den første sankomman, folk i bøynen, de streimar til. Og man også at det er godt om folk i akkurat bøye, og i hemsens landene der, at det streimar til her som sankomman Guds er, her som det er sauna om Guds, om Herren, og man også hvordan blir det til, hvor streimar det til? Jo, du er hendene. God virker i. Og her er en sankomma som man kan si bokstavligt til alt vær brennant. Her sette tunger av elde, sette seg først etter teimen. De opplevde brand Guds bokstavlig, om man kan si det således. Her er en sankomma som vi leser om, som hei alt og i fela. De hadde omsorgen for hver øren. De får ut av kvitesund, og de prædikar av evangeliet. De hadde hjertale, de hadde omsorgen for hver øren. Her var bøn, her var læra, her var breibåding, her var samfella. De får ut og arrangere, og de hjelte dem sjuko, dem veiko. De hadde omsorgen ikke bare for sine egne samkommer, men de hadde omsorgen for dem som bor i Jerusalem, dem som var ytla fire. Og til så jeg vet eisen jøkken samkomna at det er et av de som eikjente samkomna, og eisen er eikjente oppkjøkken tøyner. Og jeg halde eisen at det er og medelig avverst at hokse om den første hendingen som fyrer fram at han har kvitsøn i kapitel 3. I kapitel 2 ta oppleva det til andegosjen i samkomna og 3000 mennesker vil døpt og så videre. Og i kapitel 3 ta lesa ut om de første hendingene i samkomsøvn her i samkomman eller nægre personer i samkomman gjeranæg. Hva er det første som hender? Det første som hender er at Peter og Johannes derfor nian i tempelet om bønartøyman er bia. Men av en og nian i tempelet ta møter der en manne som sitter læmen vid porstri her til tempelet. Og jeg tykker at dette er en rønt som Gud setter av veien til der. Og så er det bare noe religiøs som tar opptrykkene av for nian og i tempelet bia, eller har det omsorgen for sin person, en av lamne personer som sitter av veien til tempelet. Hvordan var det i løvene til Jesus, som vi har hørt om lykhetene i evangelien og i apostelsøvnene? Hvordan var det at Jesus ferreist, var han bare opptrykkene av å bia og prætika for nian tempelet, så er eller ta i onker læmen, sjukur, fataker, være vennen, stekka Jesus nekkende av i sin løve. Hvordan må det være nå ta i apostlene for nian tempelet, men derfor er stekka av. Jeg husker om at vi leser om et luknelse i evangelien, da Jesus forteller om 3 personer som er ved, da ferast etter vennen her Jericho. Her ligger en som er sli nere, som er allåpna rånsmannen. Vi leser om Jesus som var ved i en tempelet. Tveir av dem tar hitje etter honom og tar færa fram vi. Men den 3 personen, han er ikke av ved i en tempel. Han stekker av, og han teker seg av
som sjuka som ligger ved veien. Og vi er ofte prikar jo mimist ut i samfunnet. Ja, tid så. Og det er godt å være prikar og man kan si at vi er ikke bruk for å bli sånn prikar. Vi er prikar så ofte i Guds år. Jesus prikar passerende og tar skriftlart og så videre. Og vi er prikar her. Tar som var jeg ved i tempelet, tar stekka ikke av. Men hesten trie samvergen, som slett ikke var ved i tempelet, slett ikke opptidsen av det. Han stekka ja. Guds verda nu i Peter i hans tar veden i tempelet, og tog beter, så leser automater at det er stekka av. Og der sier vi han, den her som sitter ved veien og bytter, han sier vi han, silver og gull har vi ikke, men det som vi har, det er djevet her, og i navnet Jesu Krist Nazareans, reis til og gakk, han lytter han opp, og han som er for danser han inn i tempelet, og folk, de være bergtidsen av snitt, hva er det som har hendt? Og vi leser om at mennesker være gripende av Herren. Og jeg halte det så spennende at her, i første samkomne, å lese om disse menneskene, er noen mennesker som investerer i Guds rujt, som er opptidsen av å være pastor av noen større, å være pastor av noen som godkjør. De er opptidsen av at livet og vilja Guds, det er opptidsen av at livet for noe som ikke bare er tøymelig, men at livet for noe som er avvitt. Og jeg har i sørstene vært sinter opptidsen av, og ofte interesserer seg ved imenskene tingene, jeg lyser sinter om imenslum, kvarter rundt om i heimen, og hukte etter omkring dokumentarsendingen om gødebøten og om slumøkjer og så videre. Jeg sa en sending, røyner etter Real Life Stories. Her der fyllt jeg noen gødebøten i Mumbai, Indien, og jeg tror jeg stod til å sutte disse bøttene, hvis det er ferieskjøkken løyve. De er så glede og så frusk og så røsk og så videre, selv om de lever i største fatakadømme og heva det forferdelig, vil det vidt sagt. Og så stod til å sutte det, og så forteller sendingen etter om hvordan de alltid er sveng, hvordan de røyner og stjæler og få, så de får også ete, og det gjør imest for at klare det for det. Og så sier han sendingen ena for at det ikke er noen kristelig sending. Så sier han, men en dag i vikene, så fikk jeg seg bøttene som levde rundt om tåtsjen her, så var jeg nere i Mumbai. En dag i vikene kunne de ete seg mettan. Så sa man, hva er det? Når er det ene fra vikene at de kunne ete seg mettan? Og så kommer sendingen hvor jeg, da møttes de fremmefyr en stor samkom her. Man sa hvordan bøtt i lengkom køven stod i her kø, og de kom, og de fikk en stor dalerskler av røys, og så fikk de currysaus og så videre, og de så til øtler, og de åte seg mettan. Og det var en kyrkja, det var ikke en kyrkja lukket som akkurat, men det var en katolsk kyrkja, som i mange år har virket her med gødebøttene, og givet dem å ete og hjulpet dem på ymse mater. Og helt det var så godt å suttje. Og så meningsfullt. Så var en annen sending som jeg sa om gødebøtten og slumøkjer. Det var en sending som Al Jazeera gjort om et slumkvarter i Manila, i Filippinen. Og at her visste de hvordan torfers løyve var i hesson omstånd som menneskene levde jo i. Og så om hvordan en av kom iver etter øtje, og hvordan hus var blåst om koll, og alt var kaos, her var iverflå, og løyve var forferdelig. Men den sendingen Al Jazeera, som heller ikke var en kristelig sending, hun fylte en pastor som arbeidet i sin øtjen, som var var ugen ui at hjelpe sin imse falskene som prædikar og i omsorgen så er. Og hun sette igjen denne pastoren, den evangelisten, akkurat som i motsetning til når politikere, og ikke ringt om det her, politikere så er.
men det skulle være vel, og man sa, jeg ser imse politikerne som kom inn her av øke, at jeg var til følelsen og ta rundt i at gjøre imest, for jeg var satt der så videre, og så er det pastor, og helt av det så pent gjort at kunne se den, og er så pent godt ljøs, eller jeg spør så en person som et møyner meeting gjør det noe godt, og ta en av øtnen av katastrofen som en av hendte, og så skjøter han hver beina veien, bare noen timer settene, så var han inne vi rus, pakken vi rus, og hjelpte folkene å få å drekke. Så folk hadde vært beina ved en sveng, og tyst, og så videre. Det var tydninga mye, at hjelpen kom beina veien. Men jeg husker meg her, den kyrkjan i Mumbai, pastoren i slummen her i Manila, hvor så spennende og hvor så meningsfullt dette at virka her som en tørver å kunne gjøre mån. Og så det svær løv Jesus er. Løv Jesus var alt mest av at han hei en utrettet hånd, at hjelpa dem som hadde en tørv, og ta samme sutja vid løven til samkomne. En utrettet hånd, alltid til at hjelpa her som en tørver, her som en tørver vær. Og tar vi toksa om løv Jesus er, så det mest av hesson at Jesus var ein som kom inn i den heim, som kom for at være vi til at bæra byrar okkara, og til at loja sammen vi okk. Og man er ångte spurningen da man hoksar om alt det som hender i heimen, det av lojing og sjuk og katastrofen og så videre, at god lykka glad. Nei, God ikke lykka glad. Og tar vi suttja Jesus lyja av Golgata krossen, så kan det være at vi skiljer ikke hvor døyren her, hva det som han gjør, hvordan fungerer rettvise Guds, nøye Guds og så videre. Men vi suttja hva for dette, at God kommer av himmelen, og han lyger av Golgata. Han pjødest ikke gjørst det. Vi skiljer kanskje ikke hvor han gjør det. Men God lyger. Han lujande, sammen med okkon, og Golgata, her han lujande, 4 okkon. Og det størst at hukse om. Og jeg hukse om til og med, at vi åtti at være til reier at blir vi i at tant herranon, og du sier kanskje, ja, jeg megner jo ikke, hver skal jeg begynne, hva kan jeg gjøre, og så videre. Jeg har et sted som vi kunne begynne, og her som vi åtte å begynne, det det som Jesus nevner i Lukas kapittel 2, vers 2, da sier Jesus dette. Han sier vi her, skoreren staurer, men arbeidsmennene feir. Og så sier han et, som vi alle kunne være vi i. Og han sier til, bie tog herra skorarens, senda ut arbeidsmenn til skorsøyn. Her nega som to og jeg kunne gjøre. Bia god om å senda ut arbeidsmenn til skorsøyn. Og så kunne vi kanskje eisen legge til at sier god, ikke du å senda med, du kan si tutt navn, jeg kan si mitt navn. God, så ikke jeg er vi til at henne til. Men God sendt arbeidsmenn ut av skortøyen. Og til sørst, la dere alltid minnes dette, at åren vi kunne få ut, og vi kunne gjøre noe, så har vi bruk for en som Jesus, og jeg synes det første samkommen, vi har bruk for at andre Guds forløyve til å virke i livet i akkurat. Og det virker som omtale, man leser om andan i Apostelsønne, så gjør at det som noe man kan være filter av, man kan være nesten tomer, man kan være halvfotler eller fotler. Vi låser i Lukas 4 at Jesus var fotler av hele andan, og han var leiter av andan. Og alle de eisene avhørst, hvis en ser med kapitlet, kapittel 2, at vi leser om Jesus en av her, at i sånn stund fylltes han, Jesus, av glede i hele andan. Så det er noe som man kan være filter av glede i hele andan. Det var Jesus leser av dem her. Og da vi leser om samkomna, så leser vi det her at de skulle få kraft
Og i Titus, han tåsar om, da han tåsar om hele andan, så sier han vi kunne tåsar om endurføringene, og så tåsar han eisne om endurnudjanene i hele andan. Så god ikke bare endurfører oss, men hele andan kan endurnudja oss. Han kan ombrøyde oss av liv og endurnudja oss. Og Galater ber han lese ut om avvokst hele andans, at det er noe som kan vekse i oss. Her vi leser om avvokster andans kærleidje, glede, fri og lengme, mildeligje, gøska, trofeste, spekfer, frahalt og så videre, at Gud kan virke noe i oss ved andasøyn. Og spørningen så, får han løyve til å komme fram med at i hjertan kommer og kjatt her, vi bojande, vi til reier, vi åpen fire, at Herren kan slippe fram med at løyve okker. Amen. Vi skulle bya, og at han så synker dobbeltkvartetten Salmen til Ingemann i livet og veit at salmen grøtt. Han nummer 504 fors. Vi skulle bya. Herre, vi takkar der fyrir så løte vi da haft saman. Takk for det som vi dyr mynt av Herre, samkomman ble sett av stån, og du sendte andan nye som talsmann. Og han tog bostad mittel nokkar, og vi takkar der øysene fyrir, at vi kunne være vi som verste Herre, tog mynte oss nå at vi skulle fære, være tunne vittner ut til enda i Herren her. Hjelp oss at være vi som verste Herre, og vi bia som vi er avlagt at senda arbeidsmenn ut til skoltøyen. Og hjelp oss at være vi som verste Herre, og jeg snitt hjelpe her til tarvor av tøy. Signa alle som har lyst og vi og signa okkara land og folk, Herre, og de som sett høgt okkara lagting og landstøyre, boi og bygdar og Herre. Vi sier der takk i Jesu navn. Amen. Ja,
Vi får takka for i morgen, takka til kun öll som lydde av, og eisen til kun som har lov til her. Det blir sundagsskolen nå klokkan 12, så vi er endelig verande og sier endelig bøtten fra at klokkan 12 tar bryr sundagsskolen her av Netvarspen. Så takk for i morgen.
kommet i sundagsskolen. Vi får synge en sanger i det. Jeg heter Elin og heter Erla. Og det er bøttene Sigrid og Maiken og Dagmar og Vån. Vi får synge en sanger i det, og Jenny får fortelle en søve. Og jeg halte vi begynner bare. Ja. Første sanger vi får synge er om vi være fyrvaldur, og så må det ikke teknene vi. Det är inte bättre vi tecknar någon mer, men Ja, vi lär. vi prövar händan. I can be happy. Okay? I can be happy and you can be happy and that's the way it should be. I can be happy and you can be happy and that's the way it should be. Because God loves you and I love you and that's the way it should be. God loves you and I love you and that's the way it should be. I can be very sad, you can be very sad, but that's not the way it should be. I can be very sad, you can be very sad, but that's not the way it should be. Because God loves you and I love you and that's the way it should be. God loves you and I love you and that's the way it should be. We should love others like sisters and brothers and that's the way it should be. We should love others like sisters and brothers and that's the way it should be. Because God loves you and I love you and that's the way it should be. God loves you and I love you and that's the way it should be. Ja, ordentlig godt. EHVFRIET. Hva vet jeg prate ikke han? Tror du hva? För att lära oss stäva är ordentligt gott. Vi får lära oss stäva. Vi får lære oss stava, yes. Gott. EHVFRIET, fri og i mine sang. Fri og i mine sang. Fri og i mine sang. EHVFRIET, fri og i mine sang. Love Herren nå. EHVLJOS, ljós og i mine sang.
får synge den neste sangen, så heldig vi får be en bønn til Jesus. Gå Jesus, takk for at vi kunne ha sundagsskola av internett, nå selv om det er korona og alt det som det løye. Takk for at vi kunne høre søver om te, og takk for at vi kunne synge sanger om te. Takk for at du elsker oss sånn, og du gledes ta i vid samlas om te, selv om det eisen er bare av internett, noen av teltene eller sånn. Ber vi øtlund tøyman som hitjer her i det, og øtlund tarra nærmest da, øtlund tøyman som teger gå vi, ansa vel etter okkon. Takk for at det gonger så mye vel i førjon vi øtlundes ned. Halløy noen som og sikna enda dagen til okkon. I Jesus er navnet. Amen. Så får vi at synge I go to the rock of my salvation. Du har det tektene? Ja. Sorry. Skjønn. All right. Vi prøver. Vi er bra. I go to the rock of my salvation. I go to the stone that the builders rejected. I go to the mountain, and the mountain stands by me. When all around me is sinking sand, on Christ the solid rock I stand. When I need a shelter, when I need a friend, I go to the rock. En av dette. I go to the rock of my salvation. I go to the stone that the builders rejected. I go to the mountain, and the mountain stands by me. When all around me is sinking sand, on Christ the solid rock I stand. When I need a shelter, when I need a friend, I go to the rock. Ja, så er det godt. Ordentlig gå ord, ja. Kom vi ta en enda fra et skjelt? Kom vi ta en annen her enda fra et skjelt? En av dette. Enda fra et skjelt. Ja, ikke? Ja, så. Og da må vi tektene i ordentlig vel. Ja. I go to the rock of my salvation. I go to the stone that the builders rejected. I go to the mountain, and the mountain stands by me. When all around me is sinking sand, on Christ the solid rock I stand. When I need a shelter, when I need a friend, I go to the rock. Yes. Okej, så nu halte jeg det. Her lærte jeg den riktig. Det var godt. Neste sanger er Han røpte fullgjørst. Yes, korrekt. Han röptes fullgjord, han vår sikra. Satans falte bråte, myrskor stjärnor fullt man. Jesus är Herre, och halleluja. Sångarna kongur, ja, det Herran med. Her er det fullgjørst. Han röptes fullgjord, han vår sikra. Satans falte bråte, myrskor stjärnor fullt man. Jesus är Herre, och halleluja. Sångarna kongur, ja, det Herran med. Jesus är Herre, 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 Jesus är Herre. Iver löjve okkara. Han er til fullgjørst. Han röpte fullgjørst, han vår sikra. Satans falte bråte, myrskor stjärnor fullt man. Jesus är Herre, och halleluja. Sångarna kongur, ja, världar han är. Flott. Mike, du reisen spiller jeg. Ja. Tvinna dårlig til offre. Å, det er en verksanger. Jesus som offrer alt det som han heier i himmelen. Og så vil han komme ned her, og være behandlet så ytla, og det var så ljøt vi han.
Og han gjør det da for at vi kunne bli frelst, til han ville bjerke oss. Tøyna dår til offre etter at du komst av hatten. Vägen ut till krossen jag kan fira med. Ja, en rikva. Ordentliga gode sanger. Ja. Allt om Jesus. Alltså det deiligt. Ja. Men den nästa, han är alltså en som jag hade jag tror nästan säga öll då. Nästan öll. Ja, det har rockni. Kanske inte babyna, men tvärst. Öll henne. Ja, är rock med sig. Då det det gidda där. Ja, Jesus är bäst. Vi är vattnarna. Ja, du tror med. Syns jag ordla väl vi. Yes, stämmer vi. Vi andra måste sitta ner och modigt att resa det kom fast andra. Jesus är bäste min mamma. Jesus är bäste min mamma. Allt och ger han tjänar, alltid för han brömer. Jesus är bäste min mamma. Jesus är bäste min mamma. Jesus är bäste min mamma. Allt och ger han tjänar, alltid för han brömer. Jesus är bäste min mamma. Ordla gott.
Neste sangren, egentlig at ikke anser eia litt hva du sørst. Ja, det er bare. Sinten jeg åra minnast, men jeg halde det så gjør det kanskje rem. Ja. Ansa eia lutla kvært du sørst. Ansa eia lutla kvært du sørst. Du var ferdig oppi her, nyor her til gjerder skjær. Ansa eia lutla kvært du sørst. Øyra ansa kvært du høyra fast. Øyra ansa kvært du høyra fast. Du var ferdig oppi her, nyor her til gjerder skjær. Øyra ansa kvært du høyra fast. Lutla håndver væring kvært du gjørst. Lutla håndver væring kvært du gjørst. Du var ferdig oppi her, nyor her til gjerder skjær. Øyra ansa væring kvært du gjørst. Lutle fotur ansa kvært du fært. Lutle fotur ansa kvært du fært. Du var ferdig oppi her, nyor her til gjerder skjær. Lutle fotur ansa kvært du fært. Lutla hjärsta ansa kvært du tror. Lutla hjärsta ansa kvært du tror. Du var ferdig oppi her, nyor her til gjerder skjær. Lutla hjärsta ansa kvært du tror. Han som var pener. Så pent. Ja. Jeg vil være en hvite, som alltid får oppastanda Nu og må vi gjøre gjøre tegn. det. Her, kom du til å slå til med tegn. Lad meg bare få det. Jeg vil være en hvite, jeg vil spraya ljós. Jeg vil være en hvite, tja ørene setta ut hos. Jesus lever og han min, han en viser meg kallar sjøy. Jeg vil spraya ut ljós i kvandet, og æra frelsar av mig. Jeg vil være en hvite, jeg vil spraya ljós. Jeg vil være en hvite, tja ørene setta ut hos. Jesus lever og han min, han viser meg kallar sjøy. Jeg vil spraya ut ljós i kvandet, og æra frelsar av mig. Frelsaren min, det som du bar, vil der tjäna og æra til. Som du ditt barn, vil jeg mi til. Saman turnar gjera ditt navn. Jeg vil være en hvite, jeg vil spraya ljós. Jeg vil være en hvite, tja ørene setta ut hos. Jesus lever og han min, han viser meg kallar sjøy. Jeg vil spraya ut ljós i kvandet, og æra frelsar av mig. Så er det til hva det neste gjør. Teknikeren switcher. Sjekka nu. Hester eisen i eisen på at ni elsker, ha? Djup og brei. Ja, vi lever bare vei. Vi legger vei.
Jeg vil være som et tre. Ja. Yes, hentan har vi ikke trena hjemme. Nei. Og du har tidteknene? Vi tar trena sin tur, ja. Vi Ja, går också. fint. Så gjør jeg lykke som tid. Og så må de deisen være klare hjemme, så det kan opp av stågade og gjøre tekne. Yes. Jeg vil være som et tre. Som ett trä. Jeg vil være som et tre, plantet at vi vattnet, du er det beste Jesus som vekser er. Jeg vil være som et tre, plantet at vi vattnet, du er det beste Jesus er navn. Som røttene er veksta, til seg er større, at suttje ta blomma i sin god. Som røttene er veksta, så spennur og betur, at Jesus er min frelsere. Jeg vil være som et tre, plantet at vi vattnet, du er det beste Jesus som vekser er. Jeg vil være som et tre, plantet at vi vattnet, du er det beste Jesus er navn. Flott. Han har vi tennet til meg. Han är goer. Ja. Og så er det føringer igjen der. Ja. Det er 4 bøtt som har føringer der. Rebecca er blevet 6 år, og Kesia er blevet 1 år. Boje 4 år, og Bora er blevet 6 år. Så vi får at Cynthia for dem. Til lukko, at bøtten er så glad, og i vikone færden og henta sunn og dag, at god ikon signe og tætje i hånd. Til lukko, til kjent og trång. Til lukko, at bøtten er så glad, og i vikone færden og henta sunn og dag, at god ikon signe og tætje i hånd. Til lukko, til kjent og trång. Hjertelig til dere, Rebecca og Kesia, Boje og Bora. Ja. Ta ett tek master. Ta ut det kommer atter, så får det noe. Ja, nettopp. Så kan de velge at det kan også gjøre her. Det var spännande. Det var spennende. Nu är det första sankren är den sövna till Jenny, ha? Ja. Ja, det kommer Jenny att se också en söv i attarna. Ja. Min god är så stor, så stärskor och goer. Inte som han inte kan. Niks. Jag tecknar nästan. Min god er så stor, så stersker og går, der ikke som han ikke kan. Min god er så stor, så stersker og går, der ikke som han ikke kan. Han lever skall for skall og fantær, her med oss stjärnor när atlar. Min god er så stor, så stersker og går, der ikke som han ikke kan. Gjør så vel, Jenny. Telefonen er sin til. Tentra. Ja. Jeg husker inn i midtelen hver nu vi tar sannsyn hvor så god, hvor så stor han er, hvor så stersker han er. Men hver bor god? Det er alltid vi kvart man kan åkne huske sin til. Jo, han bor i himmelen nå. Men jeg kvølte, ta og Ragnar og mamman gjør seg klaran etter en lengan dag. Og der skulle være sjong. Så spyr Peter mamma til mamma. Hver bor god? Mamman hikker av Peter. Hvor gå? Hva spørs du om det? Jo, men jeg vet ikke ordentlig.
Du visste god bor i hjertan kommer, som er øyelig og lytel. Og mamman hugsa henne løte. Peter, god, han ui okkon, han rundt om okkon, han alla stedene som sen. Ja, men, mamma, hvis han i mun og hjärsta og inni her til okkon, han så eisne ut til grannan, men han til okkon. Ja, Peter, han eisne til grannan. Men han kan fære, eisne alla stedene ser han hotla fære. Okej, men mamma, så hvis han til grannan og til okkon, kan han så eisne være en superhetja? Kan han fære i jøkken vetter? Kan han flikva? Mamman hikker på bet. Ja, gå. God, han pjøsja flikva. Han alla stanser sen. Han kan være her og til grannen, og han kan enda være fra Solpolen og til Nordpolen. Alt i sen. Peter, fyllt ikke ordentlig. Du, mamma, men hva så han bant her nu? Mamma, ja, Peter, han her, og i midten okkom. Vi sutter han bare ikke. Men, mamma, jeg skiljer det ikke. Peter, du først nok skilja. Nå skal jeg forklare det. God, han kan være lukka som en lite fred, så ikke det freie myndene, og ta freie kortene i hjørna, og du finner mold og vatten, så kan det bli som det største treet. Men han kan eisne være lukka lite som en kævaflikra. Etla dekka öll fjöllene vi kæva. Men mamma, hva så vi vattnet? Han kan være som en dråpe, pikke lite dråpe, men samståndet så han eisne som det største havet, som vi allastans rundt om oss. Mamma, hva så vi okka vinon? Hva vi må inn og vinon? Du, vi kjenner her til mer. Kan han eisne være til vinon? Ja, Peter. Han til okka vinon. Han eisne til taimon som happa og ikke akta, som ikke vil gjøre som vi sier gå. Men Peter, det ikke alt som suttja. Han noe skjønnligere? Ja, gå. Han kan være skjønnligere, men vi skulle bare lære oss å bruke eiene. Vi skulle trene eiene, så vi kunne suttja alt det gode som han gjør. Peter, man kan eisne være som en draka, ta til røyne og kvar drakene opp av bønnen og utenfor tjåken, så det vinteren som blæser drakene for å komme opp fra. Og draken, hun kan eisne være lengt opp i fjøtlene, så det snart at vinteren blæser han opp etter. Mamma, hvordan gjør det så? Det for skolen, det for bussen i skolen, vi bussjåfør noen, og det for urskolen noen, når bussen noen inne i klassen. Han eisne her da? Ja. Han bæg i bussen noen, i skolen noen. Ta du stod jo spiller. Etla ta du eisne sitter inn i tøym. Tatt det. Okej, mamma. Nu har vi en ordentlig sånn troplanspårning. Kan han fære helt opp til skjøttene? Hva vi månene noen? Peter, han allastens. Han rundt om skjøttene til åkken. Han hever åkken i håndene til oss. Han ansvar etter åkken lukka mye hver vi der. Og Peter, da vi der i stråntene, og ångtene så renner vi i sokken og så får vi sand i sokken. God, han lukka som tar minst av sandkottene. Men så han eisne som en stor øyemørsk. Han dekker alt. Og han kan eisne være som en lydel å som renner. Spekler han i åmannes ånne. Men så kan han eisne være så stor som en foss. Alt i sen. Og eisne da vi er ute i gæren og vi tidsjer etter trøven, så han akkurat som en pikkelydel grein. Men så kan han eisne være som en stor grein. Etla. Så kan han eisne være som en fyler. Kanskje som et år som en dinosaurer og så stersk. Etla en leiva, brøla harst. Mamma, jeg halte jeg av skilta. Jeg halte jeg av fengat.
Hvis han kan være så stor, og han kan være alla stannes til sen, og tja okkon, men så kan han også være lukka lydet som en meira, etla en marihøna, så pikka lydet. Nu hever du fengt det. Jeg visste at du først har skilja det. God, han ikke okkon alla stannes. Vi suttja han bare ikke, men vi skulle bruke okkar eier, at lære okkar suttja hvordan går han er og hva han gjør. Nu var han trøtt, han leier seg ny. Mamma, nu halte jeg ordentlig at jeg har funnet det av hvordan går god er og hva han er. Han bor alla stannes. Men jeg halte det så deilig at jeg var en god som bor i min hjärsta. Og mamman hukte etter et bedre. Värst kväd. Det bästa som god älskar, det är att vara ut i hjärsta. Det är det allra bästa. Så jag får lycka visa till det här. Så jag vet att jag skulle skilja det. Jag har ett glas av vatten. Och så vet jag att vattnet det är god. Og så vidt som enda 5 kroner, så sutja vi ikke vattnet, men vi sutja 5 kroner. Da sier god, han bare alla stedens utan at vi sutja det. Det er så godt å vite at han ansvarer etter og lykke mye kvært. Tror at jeg kan skal komme opp og hjelpe meg å synge Jesus kom inn. Så er det snart at vi kunne enda løtene vi at synja hver god verden hver han at han rundt om okkon, og okkon, atlastans. Så vi faktisk synja som en bøn. Ja. Jesus kom inn om mitt hjerte, Jesus. Takk for det. Og vi synes etter neste sondag.